Takk, president. Jeg vil takke interpellanten også for å ta opp en interessant og en aktuell problemstilling. Som interpellanten selv beskriver, er det mange som faktisk stusser over nytteverdien, kanskje ikke minst hva gjelder miljøpåvirkning, av at avfall fraktes mellom ulike land før den behandles. Vi må ta inn over oss at utviklingen på avfallshåndtering har endret seg betydelig de siste årene. Tidligere var avfall et problem, som gjerne ble løst gjennom å deponere den i den enkelte kommunen på en mer eller mindre egnede områder. Dette igjen skapte sigevannsproblemer og lukt, og man begynte i stedet å sortere ut avfallsfraksjoner til gjenvinning. Gjennom denne utviklingen fikk innbyggerne mulighet til å bidra aktivt i miljøarbeidet ved å sortere husholdningsavfallet sitt. Materialgjenvinning og brenning av restavfall er logisk og enkelt å forstå viktigheten av. President, med denne utviklingen har avfall gått fra å være et problem til å bli en ressurs og en handelsvare. Matavfallet er et godt eksempel på det. I min hjemkommune benyttet man i mange år matavfallet til å produsere jord. Andre bruksområder kan være produksjon av biogass, noe denne regjering har tatt tak i gjennom utarbeidelsen av en egen biogassstrategi. Kommunen har en sentral rolle i behandlingen av avfall. De skal sørge for innsamling av husholdningsavfallet, og fastsetter også et gebyr som skal dekke innsamling og håndtering. Håndteringen kan skje i egen regi eller settes ut på anbud. Og gebyrene skal fastsettes etter selvkostprinsippet. Innbyggerne skal betale for det avfallet de selv genererer. Et riktig og et godt prinsipp. Utfordringene oppstår når kommunale avfallsanlegg også mottar avfall fra næringsliv og eller andre kommuner, og på den måten blir en markedsaktør. Kryssubsidiering mellom håndtering av eget avfall og avfall mottatt fra andre er ulovlig, og dekkes opp av forskriften om fastsetting av avfallsgebyr. President, interpellanten har reist flere problemstillinger, og jeg er svært fornøyd med at statsråden i sitt svar har uttrykt ønske om å gå dypere inn i noen av disse. Miljødirektoratet får nå i oppgave å vurdere regelverk for å begrense transport og avfall til behandling, og da med bakgrunn i EUs nærhetsprinsipp. Vi skal også vurdere om tildeling av enerett til egne avfallsselskap er et egnet virkemiddel for å oppnå avfallspolitiske målsetninger. En gjennomgang av hva som er god og kostnadseffektiv behandling av husholdningsavfall er viktig, både for miljøet, men også for innbyggernes vilje til å bidra med sortering.